Hedmark fylkeskommune fikk skoleeierprisen for 2014. Systematisk kartlegging, offentliggjøring av skoleresultater og felles kunnskapsløft i hele skoleverket er hovedingrediensene i suksessoppskriften. Hedmark fylkeskommune mener jeg har lykkes fordi de har hatt en systematisk satsing på å forbedre resultater i alle skoler samtidig. De har jobbet intenst med resultatoppfølging i hver skole, ned på hver enkelt avdeling, og diskutert tiltak for å forbedre det. Dessuten så har de satset på felles etterutdanning av alle lærere i hele fylket, slik at alle lærere har jobbet også i samme retning. Og når skoleledere, lærere drar i samme retning i alle skoler i et helt fylke, så får du resultater. Det foreløpige resultatet er en økt gjennomføring på 6 prosentpoeng, det vil si 150 flere elever som har fullført utdanningsløpet med enten studiekompetanse eller fagbrev. Politisk sett så er fylkestinget vært helt avgjørende. Fylkestinget er veldig godt skolert i Hedmark, de kan mye om skole. Og de har satt tydelige mål, de har satt få mål, de følger opp resultatene, og det settes inn tiltak der vi har videre utfordringer. Velkommen til felles planleggingsdag. En merkedag i skoleverket i Hedmark fylkeskommune. For første gang møtes ansatte i grunnskolen og videregående opplæring til felles planleggingsdag. Vi må bygge opp en kapasitet sammen. Vi må ha en felles profesjonsforståelse og en felles profesjonsutøvelse, både i ungdomsskolen og på videregående. Da blir det ikke slik at den enkelte lærer er den autonome lærer i sitt klasserom, men det er det profesjonelle fellesskapet, læringsfellesskapet som vi skal være en del av, som vil gi bedre læring for eleven. Det var ledere og lærere. Kaffe, te, inn der. Men hvordan jobber med elevene? Det er tidlig morgen på Gjøvik videregående skole. Jeg møter opp her 20 over 7 og setter noe pålegg på bordet og tenner litt lys. Og folk stikker innom og tar en brødskive og tar en prat, og noen sitter og koser seg en stund. Gratis skolefrokost er bare ett av trivselstiltakene ved skolen, som vant Dronning Sonjas skolepris for 2015 for sitt systematiske arbeid med læringsmiljøet. Ok, da skal vi ha en øvelse. Ha det bra. Vel inne i timen er elevmentorene Mari og Ameline i gang med drømmeklassen. Et elevstyrt opplegg for bedring av klassemiljøet. Som elevmentor så er jeg med skolen og bidrar til et bedre klassemiljø, inkludere de førsteklassingene, for å liksom få den lettere overgangen fra ungdomsskolen over til videregående. Og føle at liksom alle er inkludert og at alle har det bra, rett og slett. Hele klassen tar ansvar for hverandre. Og det er kanskje det viktigste, å bli sett av en medelev. I tillegg har skolen en rekke utvalg der elever deltar aktivt, med reell påvirkningskraft i utforming av skolehverdagen. Og vi bruker også elevene bevisst med tanke på at vi har jam i kantina her månedlig, i forbindelse med kulturaktiviteter. Vi har dramaelever som hvert år lager holdningsskapende, interaktive teaterforestillinger for sine medelever. Vi har i alle fall god trivsel hos elevene, og vi har lite mobbing. Og vi har også hatt lav dropout i løpet av skoleåret. Å skape et godt og trygt læringsmiljø, det er noe som må ligge i bunn for at elever skal få godt utbytte av opplæringen vi ellers gir. Det er fredag kveld i Sortland, årets barne- og ungdomskommune, som har klart å tenke nytt i arbeidet med oppvekstvilkår for barn og unge. Ja, da er jo eksempelet åpent hus som vi har her, hvor det er et lavterskeltilbud som er gratis for absolutt alle. Og her er det altså 500 mennesker som kommer hver fredag i aldersgruppa 2-80 år. Og det er en måte å inkludere, involvere alle mennesker, uavhengig av hvor de kommer fra og hvilken økonomi de har. Synergiene og ringvirkningene er enorme. Åpent hus drives i stor grad av frivillige. Kommunen gir 25 000 kroner i året i økonomisk støtte, samt stiller med lokaler og personell. Frivilligheten er det viktigste nesten vi har i dag. For der ligger det enormt mye krefter som kan dekke masse de behovene vi samfunnet ikke har sjanse å dekke ellers.
Jeg tror vi kan berge mange unger, og dette gir veldig mye gode ringvirkninger for oppveksten i Sortland. Til stede på åpent hus er også rustjenesten, barnevern og avdeling for psykisk helse. Ungdom kan komme og gå uten noe som form for forpliktelse. Og da kan vi også være og fange dem opp og se litt grann hvordan de er i samspill med andre, eller mangel av det. I Flora kommune har de tatt tidlig innsats på alvor allerede fra barnehagealder. Vi skal til Krokane barnehage, der polske Angelika jobber som tospråklig assistent og snakker både polsk og norsk med barna. Jeg hjelper barna til å føle seg trygg her i barnehagen, og også jeg har kontakt med foreldre, med polske foreldre. Hvor er du, Pikarnika? Av 108 barn i Krokane barnehage er det over 30 som har et annet morsmål enn norsk. Barnehagen har 8 tospråklige assistenter, som alle fyller flere funksjoner. Foruten den daglige kontakten med barna, brukes de som oversettere og brobyggere mellom barnehagen og foreldre som ikke selv behersker norsk. For det er jo veldig ofte språkutfordringer som gjør sitt til at den føler seg utestengt. At den har ikke språket, den har ikke nøkkelen til å komme inn i leiken. Men hvis du da i en startfase har noen, har ressurser nok til å kunne være til stede og hjelpe deg inn i leiken, gjennom en tospråklig assistent, så vinner du veldig mye på det. Og da vil du ikke ha det behovet for å måtte ha spesiell hjelp og støtte senere. Flora kommune gir barnehagen en 10% stilling per plass til barn som ikke har norsk som førstespråk. Det er en utrolig ressurs det å ha tospråklig assistent i barnehage. Og det at Flora kommune, Flora bystyre vet at det at ressursene blir satt inn tidlig, det er jeg utrolig glad for. Jeg har ikke hatt sjans til å ha gjort det jeg har gjort, eller vi har gjort i barnehagen, hvis ikke vi hadde hatt de ekstra stillingene. De er talenter for fremtiden. Barna ved Stigeråsen skole i Skien er del av et omfattende løft for hele Grenlandsregionen, der målsettingen er en gjennomføringsgrad på 90% i videregående skole på normert tid innen 2023. Innsatsen vår, den skal være på det vi kaller alle arenaer, der vi møter alle barn og unge. Og det er i barnehager og i grunnskole for vårt vedkommende. Men vi må jo ha viktige bidragsytere inn på alle arenaene for å bistå de barna som trenger noe ekstra. Og med bistandsytere da, så tenker jeg på forebyggende helse, altså helsesøstertjeneste, PP-tjeneste, spesialpedagogiske tjenester, og jeg tenker på barnevernet. Hvordan jobber vi sammen om de barna som trenger noe ekstra, i tillegg til det som er de faglige utfordringene. Stikkord for paraplyorganisasjonen Talenter for fremtiden er tidlig innsats, foreldresamarbeid, arbeid med overganger, tverrfaglig samarbeid og færre på passive ytelser. Ved Stigeråsen skole er det innført en systematikk i arbeidet med elevene. Hele skolen stiller opp når det ringer inn. Læreren skal være presis og hente elevene. Vi får unna konfliktene før vi kommer inn i klasserommet. I klasserommet så har vi en struktur på timene hvis vi jobber etter den samme strukturen alle lærerne. Det er plangruppesamling i Skien. Her møtes ansatte i skoleverket, politikere og PP-tjeneste til felles orientering og planlegging. Jeg er veldig glad for at vi har en strategisk plan for oppvekst i Skien som er politisk vedtatt. For det gir ro i arbeidet. Det hindrer det jeg kaller en hopp- og sprett-politikk. At man oppdager, opplever, leser om noe som er interessant og sier kan man ikke forsøke det, og så mister vi en retning.